riktig, riktig god mandag. Det blitt den 26. april. Klokka den snart 11. Denne mandagsformiddagen. Det en ny uke, nye muligheter. Blanke ark, fargestiftet til, som Alf Prøysen sa det. Ute så det gråvær. Dagens planer, nå har jeg nettopp fått spist, og jeg har ryddet litt opp, jeg har tatt ordnet til kattene, jeg har spist, og nå planen i dag, det egen trening til fysioterapeut, og da det underkropp som står på programmet. Men siden det oppholdsvær i dag, så tenkte jeg å ut og gå cardio ute. Så det så fint var at da gjør jeg det i dag. Så før at jeg drar på til fysioterapeuten og trener. Og så skal jeg sende inn rapportskjema til Christian, PT-en, så jeg får gjort det. Så skal jeg sende inn kostholdsskjema og treningsskjema og rapport generelt da. Det på mandag da. Det skal jeg sette med det å gjøre. Om det blir ettertrening, det vet ikke jeg, eller om det blir før jeg drar på trening, det får jeg se. Eller så driver jeg å snappe på en nyåpnet kattekanal, eller kattesnapp, som litt spennende. Den nettopp nyoppstartet, så vidt, så det mange som snapper derfra enda, men vi håper å få med flere, så vi kan bli en gjeng crazy cat people, som kan, ja, snappe om katt og det ha katt som kjæledyr. Så nei, men dere får bare henge med, så kanskje dere får bli med på cardio-turen min nå. Så snakkes vi. Fikk jeg den her på mobilen siden jeg har hatt lungepropp. Da så har jeg gått inn på siden min, og da skal jeg bestille vaksine. Bestill koronavaksine, gå videre. Skal vi se da, ok, jeg ønsker å slippe meg inn da, det gjør jeg. Oi, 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 velg dato. 27. april, ja, men da tar jeg den. Da tror jeg vi tar og bestiller. Ja, skal vi si klokka 11.50. Kan jo ta 13.23 tar vi. Og da kan vi også ta 13.23. Bestill. Jeg bekrefter tidspunkt. Da har jeg fått der. Dittidi. Og nå skal jeg ta vaksine. Her holder jeg på med skjema som jeg skal fylle ut til coachen Christian. Og sende av gårde sammen med rapporten senere i dag. I dag så skal jeg jo trene egen trening til fysioterapeut. Og da står det jo liksom øvelsene jeg skal gjennom der. Jeg gikk jo cardio tidligere i dag, jeg gikk 4,4 kilometer på 48 minutter og 37 sekunder. Jeg skal ha oppvarming på tredjemølla i 20 minutter når jeg kommer til fysioterapeuten, så det blir jo i tillegg. Så øvelsene jeg skal gjennom, det da hos fysioterapeuten, det leggpress, seated leg curl, leg extension, og så knæbøy uten stang, siden jeg ikke får lov til å løfte stang på grunn av fingeren. Så det blir det jeg skal gjennom, pluss skuldra mi, pluss styrke med skuldra. Det jeg har gjort da på matta hjemme her, det da glute bridge, for de har ikke hip thrust-maskinen hos fysioterapeuten. Jeg gjorde sit-ups, 90 grader bøyde knær. Jeg gjorde omvendt sit-ups, eller crunch, som det kalles. Jeg gjorde også russisk skrå med en lett manual. Det det jeg har gjort. Så det, og da skal jeg trykke opp sånn del her.
Og da ble det delt til personlig treneren. Hei, riktig god tirsdag 27. april. Klokka den snart 9:50. Var våken tidlig. Sola skein og det var så godt, og da stod jeg nå liksom godt opp etter mannen min hadde fore. Ordnet meg stand, ryddet opp til kattene, og laget meg frokost, havregrøt som vanlig. Det alltid godt. Og så nå så står jeg på farten til å fære på treningssenteret. I dag er det overkropp som står på planen. Ortopeden sa det at nå uka her så får jeg lov til å begynne og holde de letteste vektene, eller på innstillingene på antall kilo. Det skal være de letteste kiloene jeg bruker nå fremover noen uker. Fordi at hun vil ikke at jeg skal ha press på akkurat her, og sena og fingrene her. Så hun vil ikke, så derfor så får jeg ikke lov til å legge på med masse vekter, men jeg skal ha det laveste antall vekter på apparatene på overkroppsøktene. Og det skal hun få til. Gleder meg bare veldig til å komme i gang med å bruke apparatene igjen på overkropp. Det gjør jeg virkelig ikke for det. Det går helt fint med strikk også. Veldig bra trening det også. Men da kan man heller ta flere rep. Det er sånn jeg tenker. Så strikk er ikke undervurdert det også i trening. No way. Det er faktisk veldig tungt. Så skal vi jo ta vaksina. 9:30. Nei, ja, 9:30, ja, tror jeg. Ja, det var det. Og så har ikke jeg noe mer planer i dag. Så jeg vil bare trene før at jeg tar vaksinen. Altså, det er litt godt å få det unnagjort. Så altså, får jeg hjemme og ordne meg litt i stand før at jeg drar og kjører og går opp til vaksinesenteret. Jeg får jo prioritert i og med det at jeg hadde lungepropp i fjor. Nei, i 2019 så jeg er jo andre pri, kan du si, med den underliggende sykdommen. Men det hindrer jo ikke meg i dagliglivet, men samtidig så er det klart at jeg skal vel ikke ha, det er vel ikke heldigvis at koronaen har bedt det på meg, for å si det sånn. Men fastlegen min sier at jeg er jo i veldig fin form, så det at har jeg, da, så det, han er ikke noe bekymret for sånn helsa mi sånn. Så det, yes. Så nå, så, som sagt, er det treningssenteret. Skal få se om jeg får filmet der. Det er spørsmål på hvor mye folk det er det. Og så skal jeg begynne å redigere forrige ukes vlogg, som skal komme ut i løpet av de nærmeste dagene. Så da får dere bare henge med, så folk har en fin dag. Klokka den snart 9:55. I dag så våkna jeg utvilt klokka. Jeg var, sto opp litt over 8 etter å ha sett nyheten på TV 2 God morgen Norge. Så ordnet meg stand, spist frokost, dro på treningssenteret og trent underkropp. Gikk veldig fint. Jeg har jo, skal jo ikke kjøre markløft eller knæbøy med stang. Jeg var til ergoterapeut i går, og da fikk jeg beskjed om at hun var veldig fornøyd, men jeg skal fortsette jobbe med den her bøyen her, og så skal jeg holde den, og så skal jeg slippe. Jeg får lov til å begynne så vidt nå neste uke med en 15 kilo stang, med fokus på å holde stanga sånn. Med fingrene. Så det skal gå bra. Jeg må bare fokusere veldig. Det er derfor ikke jeg får lov til å bruke en tung stang på knæbøy nå. Fordi jeg må fokusere på å holde rundt stangen med fingeren. Eller så kan jeg risikere å bli sånn, og det er ikke jeg interessert i. Så det er fokuset mitt neste uke når jeg får lov til å begynne med stangen igjen. Skal få repetisjoner, for får jeg vondt over her, så må jeg gi meg. Så jeg må bare se hvor mye sena tåler, men jeg må være forsiktig. Jeg må ikke løfte for mange ganger. På overkropp så tar jeg lette vekter, og det går veldig bra, for da får jeg fokusert på teknikken, for eksempel på
nedtrekk, så får jeg fokusere på å kjenne på skuldrene som møter hverandre, eller skulderbladene som møter, og sammen med facepullen også, da får jeg fokusere på jobben jeg skal gjøre, og fokusere på muskelgruppene. Jeg trener, så det jo helt greit. Så, men jeg har fått beskjed om at jeg skal holde på, det, på lave vektet nå fremover en stund, før jeg får lov til å legge på litt mer vekt. Jeg skal tilbake til, i hvert fall, jeg skal tilbake til ergoterapeut om 3 uker, og da får jeg beskjed om jeg kan legge på litt grann mer vekt igjen på overkropp og underkropp. Jeg kom hjem i 12-tida, spiste riskake med proteinpulver. Jeg laget meg proteinpåleggspulver, sjokoladepålegg, protein, sjokoladeproteinpulver. Åh, vanskelig skal det være. Så laget jeg meg det. Det skal dere få se video i neste klipp, hvordan jeg lager det. Det kjempegodt. Jeg ikke noe veldig begrenset for shake, så da heller laget jeg meg sånn proteinsjokoladepulver. Gjør jeg, og det kjempegodt. Det smaker, nå jo Bodylab sine produkter kjempegod, og de kjempegod på smak, og de har klart det, altså. Det har Bodylab virkelig klart. Været ute i dag, det ja, lett seg fint vær, men det dessverre meldt kaldt i helga, men får bare nyte så lenge vi kan. Fikk vaksina på tirsdag, det gikk veldig bra. Var eneste jeg litt øm i armen i går, jeg skal tilbake og ta neste dose 8. juni. Så da jeg fullvaksinert. Så det jeg fornøyd med. Håper dere har en fin torsdag. Nå skal jeg lage meg lunsj. Og i kveld så det korøvelse på nettet. På Zoom. Vi skulle egentlig ha fysisk korøvelse, men dirigenten vår sitter støkt på der han bor med smitteutbrudd. Så hun tar ikke sjansen på å komme til byen da. Gjør ikke da. Så hun blir der, så det blir på nettet da, så det blir greit. Da får dere ha en fin ettermiddag videre. Ha det bra så lenge. Riskaka. Skal lage meg proteinpålegg. Eller proteinsjokoladepålegg. Da bruker jeg denne fra Bodylab med sjokolade. Den kjempegod. Bodylab kan en ting, og det å lage gode smaker på produktene sine. Veier opp. Så blir det for bløtt. Det ikke noe særlig. Det her så godt, og det jo... Jeg ikke så veldig begeistret for... Jeg ikke så veldig begeistret for proteinshake. Med sjokoladesmak. Så jeg ikke så veldig begeistret for det. Dermed så lager jeg heller da... proteinsjokoladepålegg. Sånn det blir. Bare rør ut godt. Mmm! Mmm! Mmm!
Sånn som her, er det når det ferdig. Og så skal jeg fordele utover innpakken her. Den blir godt ut her. Og resten er det. Det ble litt bløtt nå, men det får bare holde meg over. Den her. Den her er perfekt etter måltid. Etter trening. Nå skal jeg lage gelé som jeg kan kose meg med. Det er jo hvis at jeg blir søt hungrig eller lyst på noe søtt på kvelden, så kan jeg ta med en sånn. Den er dietvennlig og uten sukker. Det jeg gjør da, det er å ha vann på den her vannkokeren. Setter den, skal den koke opp. Så klipper jeg opp posen. Og tømmer pulveret nedi. Nå er vannet kokt opp, og da heller jeg den her over her. Da skal det være en halv desiliter vann. Og så rører jeg rundt. Helt til at ikke det er noen klumper. Og denne geléen er veldig god med Yoplait yoghurt med vaniljesmak. Veldig god med det. Så det anbefaler jeg dere å prøve og lage. For det blir som en vaniljesaus på. Sånn, tror jeg har fått ut klumpene. Og så heller jeg bare opp i boksen her. Men nå skal den her stå og kjøle seg. Avkjøle seg. Men i og med at jeg har kattene her, så setter jeg den i mikroen og lar den stå der til å bli avkjørt før jeg setter den inn i kjøleskapet.